Hvilke språk snakker du? Hvilke språk snakker du? Jeg snakker engelsk, russisk og litt norsk. Jeg snakker engelsk, russisk og litt norsk. Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i Bergen. Jeg bor i Bergen. Hva heter du? Hva heter du? Jeg heter Alex. Jeg heter Alex. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Argentina. Jeg kommer fra Argentina. Jeg bor i Norge. Jeg bor i Norge. Familien min i Tyskland. Familien min i Tyskland. De kommer på mandag. De kommer på mandag. Jeg går på skolen. Jeg går på skolen. Jeg skriver nye ord hver dag. Jeg skriver nye ord hver dag. Jeg lærer norsk. Jeg lærer norsk. Natalia skriver på PC-en. Natalia skriver på PC-en. Marie lager mat. Marie lager mat. Bianca snakker med Karim. Bianca snakker med Karim. Hei Karim, hyggelig å treffe deg. Hei Karim, hyggelig å treffe deg. I like måte. I like måte. Jeg forstår mye. Og vi lærer litt hver dag. Jeg forstår mye. Og vi lærer litt hver dag. Moren lager mat. Og jeg vasker og rydder. Moren lager mat. Og jeg vasker og rydder. Nicolas serverer mat i en restaurant. Nicolas serverer mat i en restaurant. Tatiana jobber på en skole. Tatiana jobber på en skole. Vær så god. Takk skal du ha. Vær så god. Takk skal du ha. På tirsdag går jeg på trening. På tirsdag går jeg på trening. Jeg drikker kaffe. Hun serverer kaffe til meg. Jeg drikker kaffe. Hun serverer kaffe til meg. Har du lyst på te? Jeg kan servere deg te. Har du lyst på te? Jeg kan servere deg te. Hun jobber på kafé. De liker henne på jobben. Hun jobber på kafé. De liker henne på jobben. Han jobber på treningssenteret. Han jobber på treningssenteret. Han naboen min. Jeg snakker med han hver dag. Han naboen min. Jeg snakker med han hver dag. Vi drikker kaffe. Hun serverer kaffe til oss. Vi drikker kaffe. Hun serverer kaffe til oss. Hvor dere? Jeg har lyst til å besøke dere. Hvor dere? Jeg har lyst til å besøke dere. De hjemme.
Vi skal invitere dem i morgen. De er hjemme. Vi skal invitere dem i morgen. Natalia snakker i telefonen. Natalia snakker i telefonen. Søsteren min vasker vinduene. Søsteren min vasker vinduene. Broren min lager mat. Han er kokk. Broren min lager mat. Han er kokk. Min tante vasker og rydder. Hun er renholder. Min tante vasker og rydder. Hun er renholder. Ingrid sitter i resepsjonen. Hun er resepsjonist. Ingrid sitter i resepsjonen. Hun er resepsjonist. Adam serverer mat i restauranten. Han er servitør. Adam serverer mat i restauranten. Han er servitør. Amal jobber på en skole. Hun er lærer. Amal jobber på en skole. Hun er lærer. Når står du opp? Jeg står opp 7:00. Når står du opp? Jeg står opp 7:00. Når går bussen? Bussen går 7:15. Når går bussen? Bussen går 7:15. Når begynner du på skolen? Når begynner du på skolen? Jeg begynner på skolen 8:30. Jeg begynner på skolen 8:30. Når har dere pause? Vi har pause 11:15. Når har dere pause? Vi har pause 11:15. Når er dere ferdige på skolen? Vi er ferdige 2:00. Når er dere ferdige på skolen? Vi er ferdige 2:00. Når går bussen hjem? Bussen går hjem 5:45. Når går bussen hjem? Bussen går hjem 5:45. Når er du hjemme? Jeg er hjemme 5:05. Når er du hjemme? Jeg er hjemme 5:05. Når legger du deg? Jeg ligger meg 11:15. Når legger du deg? Jeg ligger meg 11:15. Hva gjør du i fritiden? Hva gjør du i fritiden? I fritiden spiller jeg fotball. I fritiden spiller jeg fotball. Noen ganger går jeg på biblioteket. Noen ganger går jeg på biblioteket. Jeg liker å lese bøker. Jeg liker å lese bøker. Er du gift? Nei, jeg er ikke gift. Jeg bor alene. Er du gift? Nei, jeg er ikke gift. Jeg bor alene. Har du en kjæreste? Ja, jeg har en kjæreste. Hun heter Tatiana. Har du en kjæreste? Ja, jeg har en kjæreste. Hun heter Tatiana.
I morgen skal vi spise frokost sammen. I morgen skal vi spise frokost sammen. På lørdag gjør vi husarbeid. På lørdag gjør vi husarbeid. Vi skal på en fest. Tatjana sminker seg. Vi skal på en fest. Tatjana sminker seg. Vi skal treffe våre venner. Vi har mange venner. Vi skal treffe våre venner. Vi har mange venner. Markus er gift, og har 2 barn, en gutt og en jente. Markus er gift, og har 2 barn, en gutt og en jente. Vi skal kjøpe et spisebord og 5 stoler. Vi skal kjøpe et spisebord og 5 stoler. Når åpner butikken om morgenen? Når åpner butikken om morgenen? Butikken åpner klokken 8. Butikken åpner klokken 8. Når stenger de? Når stenger de? De stenger klokken 23. De stenger klokken 23. Vi har en bil, og naboen vår har 2 biler. Vi har en bil, og naboen vår har 2 biler. Vi ønsker å kjøpe et nytt hus. Vi ønsker å kjøpe et nytt hus. Om ettermiddagen slapper vi av. Om ettermiddagen slapper vi av. Av og til jobber jeg om kvelden. Av og til jobber jeg om kvelden. Vi går til byen for å handle. Vi går til byen for å handle. Hva liker du å spise? Jeg er glad i sushi. Hva liker du å spise? Jeg er glad i sushi. Hvor skal du etterpå? Etterpå skal jeg på trening. Hvor skal du etterpå? Etterpå skal jeg på trening. Maria har fri i kveld. Vi skal gå på kino. Maria har fri i kveld. Vi skal gå på kino. Vi skal rydde hjemme i dag. Vi skal rydde hjemme i dag. I morgen skal jeg på norskkurs. I morgen skal jeg på norskkurs. Jeg er syk. Jeg kan ikke gå på skolen i dag. Jeg er syk. Jeg kan ikke gå på skolen i dag. Jeg sendte en melding til læreren. Læreren sa god bedring. Jeg sendte en melding til læreren. Læreren sa god bedring. Barna vil gå i svømmehallen. Barna vil gå i svømmehallen. Det er en svømmehall i nærheten. Det er en svømmehall i nærheten. Hva skal du gjøre i helgen? Hva skal du gjøre i helgen? I helgen skal vi besøke besteforeldrene. I helgen skal vi besøke besteforeldrene. Hvor er mobilen min? Jeg kan ikke finne den. Hvor er mobilen min? Jeg kan ikke finne den. Mobilen din ligger på skrivebordet. Mobilen din ligger på skrivebordet.
Karim og Laila gift. Og de har 2 barn, Daima og Omar. Karim og Laila gift. Og de har 2 barn, Daima og Omar. Karim mannen til Laila. Og Laila kona til Karim. Karim mannen til Laila. Og Laila kona til Karim. Daima søsteren til Omar. Og Omar broren til Daima. Daima søsteren til Omar. Og Omar broren til Daima. Jeg ønsker å flytte til en ny leilighet. Jeg ønsker å flytte til en ny leilighet. Du kan lete etter en leilighet på Finn. Du kan lete etter en leilighet på Finn. Leiligheten ikke ny. Den litt gammel. Leiligheten ikke ny. Den litt gammel. Jeg betaler mye i husleie. Husleien dyr. Jeg betaler mye i husleie. Husleien dyr. Jeg liker meg i leiligheten. Jeg trives her. Jeg liker meg i leiligheten. Jeg trives her. Hvor lang tid tar det til sentrum? Hvor lang tid tar det til sentrum? Til sentrum tar det 7 minutter. Til sentrum tar det 7 minutter. Hvordan blir været i morgen? Hvordan blir været i morgen? I morgen blir det sol og varmt. I morgen blir det sol og varmt. Hvor bussholdeplassen? På den andre siden av gaten. Hvor bussholdeplassen? På den andre siden av gaten. Bor du alene? Ja, jeg bor for meg selv. Bor du alene? Ja, jeg bor for meg selv. Vi 2 studenter. Og vi ønsker å leie en 2-romsleilighet. Vi 2 studenter. Og vi ønsker å leie en 2-romsleilighet. Vi skal betale 15 000 kroner i husleie per måned. Vi skal betale 15 000 kroner i husleie per måned. Når jeg får meg jobb, har jeg råd til å kjøpe min egen bolig. Når jeg får meg jobb, har jeg råd til å kjøpe min egen bolig. Jeg kan be om et lån fra banken. Jeg kan be om et lån fra banken. I Norge det lett å eie egen bolig. I Norge det lett å eie egen bolig. Jeg liker jobben min. Kollegene mine hyggelige. Jeg liker jobben min. Kollegene mine hyggelige. Jeg må kjøpe møbler til den nye leiligheten. Jeg må kjøpe møbler til den nye leiligheten. Jeg vil kjøpe et nytt teppe, en sofa og gardiner. Jeg vil kjøpe et nytt teppe, en sofa og gardiner. Du kan dra på IKEA. De har masse billige og gode ting. Du kan dra på IKEA. De har masse billige og gode ting. Maria ny i Norge og hun forteller om seg selv. Maria ny i Norge og hun forteller om seg selv. Hvorfor flyttet du fra ditt hjemland?
Hvorfor flyttet du fra ditt hjemland? Jeg flyttet fra mitt hjemland på grunn av krigen. Jeg flyttet fra mitt hjemland på grunn av krigen. Hvordan liker du deg her? Hvordan liker du deg her? Jeg liker meg her veldig bra. Jeg liker meg her veldig bra. Hva ønsker du å jobbe med? Hva ønsker du å jobbe med? Jeg ønsker å jobbe som frisør. Jeg ønsker å jobbe som frisør. I helga arbeider jeg hjemme. Jeg støvsuger, vasker og rydder, og jeg lager mat. I helga arbeider jeg hjemme. Jeg støvsuger, vasker og rydder, og jeg lager mat. Jeg prater med mannen min og passer barna. Jeg prater med mannen min og passer barna. Markus, hva gjorde du i går? Markus, hva gjorde du i går? I går var jeg på norskkurs. Vi lærte om verb. I går var jeg på norskkurs. Vi lærte om verb. Etter norskkurset dro jeg til byen sammen med Julie. Etter norskkurset dro jeg til byen sammen med Julie. Vi gikk i butikken og kjøpte mat. Etterpå tok vi bussen hjem. Vi gikk i butikken og kjøpte mat. Etterpå tok vi bussen hjem. Der lager vi mat og hadde det koselig. Vi så også en film på TV. Der lager vi mat og hadde det koselig. Vi så også en film på TV. Det er sol i Oslo, men det blåser i Kristiansand. Det er sol i Oslo, men det blåser i Kristiansand. Det regner i Bergen, og det er så kaldt. Det regner i Bergen, og det er så kaldt. Det snør mye, og det vil fortsette å snø utover dagen og kvelden. Det snør mye, og det vil fortsette å snø utover dagen og kvelden. Om vinteren må barna ha på seg en vinterdress som tåler vann. Om vinteren må barna ha på seg en vinterdress som tåler vann. Hvilken årstid liker du best? Jeg liker sommeren, da skinner sola, og vi er mye ute. Hvilken årstid liker du best? Jeg liker sommeren, da skinner sola, og vi er mye ute. Hva lurer du på? Hva lurer du på? Har du lagt merke til noe spesielt? Har du lagt merke til noe spesielt? Jeg ble overrasket over mange ting. Jeg ble overrasket over mange ting. Barna leker. Dere må ikke krangle. Dere må leke sammen. Barna leker. Dere må ikke krangle. Dere må leke sammen. I sommeren skal vi reise til Østlandet. I sommeren skal vi reise til Østlandet. Om sommeren er det varmt og lyst, og om vinteren er det kaldt og mørkt. Om sommeren er det varmt og lyst, og om vinteren er det kaldt og mørkt. Jeg er trøtt. Jeg har ikke sovet i 2 dager. Jeg er trøtt. Jeg har ikke sovet i 2 dager. Hvor lenge har dere vært gift? Hvor lenge har dere vært gift? Vi har vært gift i 5 år. Vi har vært gift i 5 år.
Jeg har gått på norskkurs i 6 måneder. Jeg har gått på norskkurs i 6 måneder. Karim skal begynne på praksisplass. Han forteller sjefen om sine erfaringer. Karim skal begynne på praksisplass. Han forteller sjefen om sine erfaringer. Han har planer om å jobbe som mekaniker. Han har planer om å jobbe som mekaniker. På praksisen blir man kjent med mange forskjellige mennesker. På praksisen blir man kjent med mange forskjellige mennesker. Natalia har utdanning som sykepleier. Hun skal jobbe på ulike avdelinger. Natalia har utdanning som sykepleier. Hun skal jobbe på ulike avdelinger. Hun har utdanning som sykepleier fra utlandet, og hun håper at utdanningen snart blir godkjent. Hun har utdanning som sykepleier fra utlandet, og hun håper at utdanningen snart blir godkjent. Hun har en gammel bil, og han liker den gamle bilen. Hun har en gammel bil, og han liker den gamle bilen. Han har ei grønn jakke, og han liker denne grønne jakka. Han har ei grønn jakke, og han liker denne grønne jakka. Da jeg var liten, bodde jeg på landet. Jeg hadde 4 søsken, 2 brødre og 2 søstre. Da jeg var liten, bodde jeg på landet. Jeg hadde 4 søsken, 2 brødre og 2 søstre. Jeg har vondt i tennene. Jeg må gå til tannlegen. Jeg har vondt i tennene. Jeg må gå til tannlegen. Han har hatt en bilulykke. Nå ligger han på sykehuset. Han har hatt en bilulykke. Nå ligger han på sykehuset. Sønnen min er kvalm og har vondt i halsen. Sønnen min er kvalm og har vondt i halsen. Hun har kramper i bekkenområdet og smerter i korsryggen. Hun har kramper i bekkenområdet og smerter i korsryggen. Hun er kvalm og har ikke matlyst. Hun er kvalm og har ikke matlyst. Jeg har hodepine. Har noen Paracet eller Ibux? Jeg har hodepine. Har noen Paracet eller Ibux? Jeg får ikke sove. Jeg tror at jeg må ligge meg tidlig. Jeg får ikke sove. Jeg tror at jeg må ligge meg tidlig. Barnet har slått seg på kneet. Moren tar på et plaster. Barnet har slått seg på kneet. Moren tar på et plaster. Barnet mitt hoster mye. Jeg må kjøpe hostesaft fra apoteket. Barnet mitt hoster mye. Jeg må kjøpe hostesaft fra apoteket. Han ser dårlig. Jeg tror at han må begynne å bruke briller. Han ser dårlig. Jeg tror at han må begynne å bruke briller. Hun har lagt på seg. Hun må kutte ut brus og kaker. Hun har lagt på seg. Hun må kutte ut brus og kaker. Du må trene for å holde deg i form. Du må trene for å holde deg i form. Barn kan begynne i barnehagen når de er 1 år.
Og de kan begynne på skolen når det er 6 år. Barn kan begynne i barnehagen når de er 1 år. Og de kan begynne på skolen når det er 6 år. Alle må ta grunnskole, den er obligatorisk. Alle må ta grunnskole, den er obligatorisk. Grunnskolen koster ikke noe, den er gratis. Grunnskolen koster ikke noe, den er gratis. På torsdag kveld er det foreldremøte på skolen. På torsdag kveld er det foreldremøte på skolen. Jeg har bodd i Norge i 3 år nå. Jeg har bodd i Norge i 3 år nå. Hva jobber du med? Hva jobber du med? Jeg jobber som lærer på en barneskole. Jeg jobber som lærer på en barneskole. Hvordan trives du i jobben din? Hvordan trives du i jobben din? Jeg trives veldig godt. Det er givende å jobbe med barn. Jeg trives veldig godt. Det er givende å jobbe med barn. Har du noen hobbyer? Har du noen hobbyer? Ja, jeg liker å lese bøker og gå tur i naturen. Ja, jeg liker å lese bøker og gå tur i naturen. Hva slags bøker liker du å lese? Hva slags bøker liker du å lese? Jeg liker mest krim og spenningsromaner. Jeg liker mest krim og spenningsromaner. Hvor ofte går du tur? Hvor ofte går du tur? Jeg prøver å gå tur minst 2 ganger i uka. Jeg prøver å gå tur minst 2 ganger i uka. Har du vært på noen spennende turer i det siste? Har du vært på noen spennende turer i det siste? Ja, i forrige uke gikk jeg en tur i marka og så en elg. Ja, i forrige uke gikk jeg en tur i marka og så en elg. Hvordan er været i dag? Hvordan er været i dag? I dag er det litt overskyet, men det er fortsatt varmt. I dag er det litt overskyet, men det er fortsatt varmt. Hva liker du best med å bo i Norge? Hva liker du best med å bo i Norge? Jeg liker naturen og de 4 årstidene. Jeg liker naturen og de 4 årstidene. Hva er favorittårstiden din? Hva er favorittårstiden din? Jeg elsker våren fordi alt blir grønt og levende igjen. Jeg elsker våren fordi alt blir grønt og levende igjen. Hva pleier du å gjøre i helgene? Hva pleier du å gjøre i helgene? I helgene liker jeg å slappe av og tilbringe tid med venner og familie. I helgene liker jeg å slappe av og tilbringe tid med venner og familie. Hva er favorittmaten din? Hva er favorittmaten din? Jeg elsker sushi. Hva med deg? Jeg elsker sushi. Hva med deg? Jeg foretrekker italiensk mat, spesielt pizza. Jeg foretrekker italiensk mat, spesielt pizza. Har du reist til utlandet før? Har du reist til utlandet før? Ja, jeg har vært i Spania, Italia og Tyskland. Ja, jeg har vært i Spania, Italia og Tyskland. Hvor vil du reise neste gang? Hvor vil du reise neste gang? Jeg har lyst til å besøke Japan en dag. Jeg har lyst til å besøke Japan en dag. Hva gjorde du i sommerferien?
Hva gjorde du i sommerferien? Jeg dro på en campingtur med familien min. Jeg dro på en campingtur med familien min. Hvor dro dere på campingtur? Hvor dro dere på campingtur? Vi dro til en nasjonalpark i nærheten av byen. Vi dro til en nasjonalpark i nærheten av byen. Hva er din favorittfilm? Hva er din favorittfilm? Jeg liker veldig godt Frihetens regn. Jeg liker veldig godt Frihetens regn. Hvor ofte går du på kino? Hvor ofte går du på kino? Jeg går på kino kanskje en gang i måneden. Jeg går på kino kanskje en gang i måneden. Hva slags musikk liker du å høre på? Hva slags musikk liker du å høre på? Jeg liker en blanding av pop, rock og jazz. Jeg liker en blanding av pop, rock og jazz. Hva gjør du vanligvis etter jobb? Hva gjør du vanligvis etter jobb? Etter jobb pleier jeg å lage middag og slappe av med en bok eller en film. Etter jobb pleier jeg å lage middag og slappe av med en bok eller en film. Hva pleier du å lage til middag? Hva pleier du å lage til middag? Jeg liker å lage pasta, salater og noen ganger fisk. Jeg liker å lage pasta, salater og noen ganger fisk. Hvor lenge har du lært norsk? Hvor lenge har du lært norsk? Jeg har lært norsk i omtrent 2 år nå. Jeg har lært norsk i omtrent 2 år nå. Synes du det er vanskelig å lære norsk? Synes du det er vanskelig å lære norsk? Noen ganger kan det være utfordrende, men det er også veldig gøy. Noen ganger kan det være utfordrende, men det er også veldig gøy. Hva er det vanskeligste med å lære norsk? Hva er det vanskeligste med å lære norsk? Jeg synes uttalen kan være litt vanskelig, spesielt forskjellen på noen vokaler. Jeg synes uttalen kan være litt vanskelig, spesielt forskjellen på noen vokaler. Har du noen tips til andre som lærer norsk? Har du noen tips til andre som lærer norsk? Ja, det hjelper å øve mye og snakke med nordmenn så ofte som mulig. Ja, det hjelper å øve mye og snakke med nordmenn så ofte som mulig. Hva liker du best med norsk kultur? Hva liker du best med norsk kultur? Jeg liker hvordan nordmenn er opptatt av friluftsliv og natur. Jeg liker hvordan nordmenn er opptatt av friluftsliv og natur. Har du noen norske tradisjoner du liker? Har du noen norske tradisjoner du liker? Ja, jeg synes 17. mai-feiringen er veldig morsom og hyggelig. Ja, jeg synes 17. mai-feiringen er veldig morsom og hyggelig. Hva er planene dine for helgen? Hva er planene dine for helgen? Jeg skal besøke noen venner og kanskje dra på en liten tur. Jeg skal besøke noen venner og kanskje dra på en liten tur. Hvor bor du akkurat nå? Hvor bor du akkurat nå? Jeg bor i en leilighet i sentrum av byen. Jeg bor i en leilighet i sentrum av byen. Hvordan er nabolaget ditt? Hvordan er nabolaget ditt? Det er et rolig og hyggelig nabolag med mange parker. Det er et rolig og hyggelig nabolag med mange parker.
Har du noen kjæledyr? Har du noen kjæledyr? Ja, jeg har en katt som heter Luna. Ja, jeg har en katt som heter Luna. Hva liker katten din å gjøre? Hva liker katten din å gjøre? Luna liker å leke med leker og ligge i sola. Luna liker å leke med leker og ligge i sola. Har du noen gode venner i Norge? Har du noen gode venner i Norge? Ja, jeg har fått mange gode venner gjennom jobben og fritidsaktiviteter. Ja, jeg har fått mange gode venner gjennom jobben og fritidsaktiviteter. Hva pleier dere å gjøre sammen? Hva pleier dere å gjøre sammen? Vi går ofte ut og spiser, går på turer eller ser filmer sammen. Vi går ofte ut og spiser, går på turer eller ser filmer sammen. Har du noen fremtidsplaner? Har du noen fremtidsplaner? Jeg håper å kunne fortsette å jobbe i Norge og kanskje starte en familie her. Jeg håper å kunne fortsette å jobbe i Norge og kanskje starte en familie her. Hva er din største drøm? Hva er din største drøm? Min største drøm er å reise verden rundt og oppleve forskjellige kulturer. Min største drøm er å reise verden rundt og oppleve forskjellige kulturer. Hva er det beste rådet du noen gang har fått? Hva er det beste rådet du noen gang har fått? Det beste rådet jeg har fått er å aldri gi opp, selv når ting blir vanskelig. Det beste rådet jeg har fått er å aldri gi opp, selv når ting blir vanskelig. Jeg liker å stå opp tidlig om morgenen. Jeg liker å stå opp tidlig om morgenen. Hva pleier du å spise til frokost? Hva pleier du å spise til frokost? Jeg spiser vanligvis brødskiver med ost og skinke. Jeg spiser vanligvis brødskiver med ost og skinke. Liker du å trene? Liker du å trene? Ja, jeg trener på treningssenteret 3 ganger i uka. Ja, jeg trener på treningssenteret 3 ganger i uka. Hva slags trening liker du best? Hva slags trening liker du best? Jeg liker best å løpe og løfte vekter. Jeg liker best å løpe og løfte vekter. Hva er favorittfargen din? Hva er favorittfargen din? Min favorittfarge er blå. Min favorittfarge er blå. Har du noen søsken? Har du noen søsken? Ja, jeg har en bror og en søster. Ja, jeg har en bror og en søster. Hva gjør søsknene dine? Hva gjør søsknene dine? Broren min jobber som ingeniør, og søsteren min er student. Broren min jobber som ingeniør, og søsteren min er student. Har du noen gang vært på en konsert? Har du noen gang vært på en konsert? Ja, jeg har vært på flere konserter, og det er alltid gøy. Ja, jeg har vært på flere konserter, og det er alltid gøy. Hvordan feirer du jul? Hvordan feirer du jul? Jeg feirer jul sammen med familien min. Jeg feirer jul sammen med familien min. Hva liker du å gjøre når du har fri? Hva liker du å gjøre når du har fri? Når jeg har fri, liker jeg å lese,
Se på filmer og gå turer. Når jeg har fri, liker jeg å lese, se på filmer og gå turer. Hvor ofte snakker du med familien din? Hvor ofte snakker du med familien din? Jeg snakker med familien min minst en gang i uken. Jeg snakker med familien min minst en gang i uken. Hvor lenge har du bodd i din nåværende leilighet? Hvor lenge har du bodd i din nåværende leilighet? Jeg har bodd her i 2 år. Jeg har bodd her i 2 år.